Til slutt skal vi se på noen helt andre funksjoner. Dette er bare to funksjoner av mange nyttige. Vi skal se på Vertical Lookup og Google Translate. Og du aktiverer altså funksjonen i regnearket ved å trykke «er lik» i en celle. Den mest trivielle funksjonen er «sum», eller «summer», som summerer da flere celler. Og jeg anbefaler å bruke litt tid på å se hvilke funksjoner finnes faktisk. Det ganske mye, og det kan gi deg ideer til hva du kan finne ut av. Her kan du for eksempel regne ut gjennomsnitt av ting, eller typetall. Du kan finne ja, både statistiske, matematiske og språklige funksjoner finnes det. VLOOKUP, det er funksjonen for å slå opp noe i en tabell. Brukes da i praksis for å krysse to sett med tabeller som inneholder en felles kolonne, eller altså en verdi. For eksempel kommune, selskap, personnummer. Vi har data om en kommune et sted, og så har vi en annen tabell med noen annen data om en kommune, så ønsker vi også å flette de dataene sammen. Ofte det man bruker Access til. Her kan man gjøre mye av det tilsvarende ved å bruke denne funksjonen. Det finnes også i Excel, hvis noen har prøvd det, der heter den finn.rad, finn.rad på norsk. Og vi skal nå bruke denne funksjonen til å sette journalistene våre på saker som ligger i denne listen. Ja, det er altså i listen som heter deltakere på Scoop-kurs, som dere har fått tilgang til. Her nede ser vi det at man kan ha flere faner på samme regneark. Vi var inne på den som er for journalister tidligere, hvor da deltakere på kurset kunne liste opp informasjon. Nå ser vi for oss at disse journalistene skal jobbe med noen saker knyttet til Søgne kommune. Og da har vi skrevet ned noen forslag til saker her. Offentlige anskaffelser i Søgne. Profitører i Søgne. Og da ønsker vi å gjøre det sånn at når man velger en journalist her, så popper e-postadressen og mediehuset opp her automatisk. Og da fletter vi sammen opplysningene fra en annen tabell. Dette er det vi skal skrive inn. Og for de som ikke er vant til å kode, så kan dette se litt gresk ut. Man gjør et oppslag ut fra hva som står i kolonne D2. Når man er da i D. D2, der står det ja, foreløpig ingenting, men der vil det komme navnet på en journalist. Og så går man til journalister, altså den andre fanen, og ser da i kolonne A til J om man finner igjen den journalisten der. Hvis man gjør det, så putter man det som står i kolonne 4 inn her. Falsk. False, det betyr at den lista som man ser ikke er sortert alfabetisk. En forklaring på koden står her. Hvis man ikke kan det her, og det kan man aldri første gangen, så får man opp forklarende tekst når man begynner å skrive inn formelen. Slik ser det ut når du skriver inn det her i cella ved lookup, og så lager du da skriver inn i parentes, så står det her, hva er det du skal putte inn her? En søknøkkel, altså hva søker du etter? Hvilket område søker du i? Den verdien du skal slå opp, står i en bestemt kolonne, hvilken er det? Og hvorvidt det er sortert. Så må du alltid ha semikolon da mellom disse. Så står det her mer forklart her, og man kan også da få utfyllende informasjon ved å følge en lenke her, men den forklaringen står da på engelsk. Skal vi se om vi kan få opp det her. Deltakere. I det eksempelet her er det bare mitt navn som står foreløpig. Jeg går på saker. Og hvis jeg har skrevet inn det her riktig da, så vil disse to kolonnene dukke opp automatisk. Her nede er det ikke skrevet inn noe, så her kommer det ikke noe. Da må man skrive inn den samme formelen under her. Eller man kan gjøre noe juks, trykke på denne firkanten og dra ned. Slik. Da vil det fungere automatisk hele veien.
Det er tjuvtriks I regnark. Her inne står altså den formelen vi har gått gjennom. Ved siden av står den samme, bortsett fra at firetallet erstattet av et femtall, som gjør at vi får inn opplysninger som en kolonne lenger borte, nemlig hvilket mediehus er knyttet til. En liste over funksjoner finner vi ved å trykke «Sett inn» og «Funksjoner». Den finnes også her oppe. Så, du kan enten gå inn I en celle og så begynne å skrive «er lik» og så navnet på den funksjonen du skal bruke, eller så velger du ut fra en liste her. Da. Her en komplett liste over hva som finnes, eller det I hvert fall utdrag fra det. Det står forklart på engelsk. Litt langt ned I lista så finner vi for eksempel Google Translate. Du kan altså bruke det direkte inn I regnearket. Det skal vi vise nå. Her, sånn ser det ut da. Du skriver inn Google Translate. Og så skriver du hvor skal det hentes ifra. Fra det språket her til det språket der. Og der finner man også, hvis du søker opp da språkkoder for Google, så finner du ut hva norsk og engelsk skal forkortes med, og hvilke andre språk du kan bruke. Det ganske mange. Her har jeg da puttet inn ja, en hel rekke språk, som da, når jeg skriver inn noe her og trykker enter, ja, så summer den seg litt, og så kommer det opp der. Vi kan se her hvordan det blir når jeg gjør det live. Velkommen til Espens regnearkkurs. Sånn ser det ut. Og hvis vi da tenker oss at vi bruker det her sammen med for eksempel denne talestyringen, at man skriver inn noe, så kan man egentlig da tenke seg at man setter opp mikrofonen foran en utenlandsk TV-sending, får det inn som språk, da, som tekst inn I Google. Du kan lime det inn her og får det oversatt til det språket du vil. Så vær så god, bare prøv. Det hender da, det har hendt meg I hvert fall, at jeg har brukt Excel til å gjøre noe før, og så skal jeg prøve å gjøre det samme I Google, men jeg finner ikke den funksjonen. Så merker jeg det likevel da, at når jeg gjør det I Excel, laster Excel-dokumentet opp I Google og åpner det som en Google-fil, altså den konverterer det om til det, så finner likevel Google ut hvordan den skal håndtere denne funksjonen, og da kan jeg også gå inn og se hva heter den. Og det var vel sånn jeg fant ut av VLOOKUP I sin tid. Jeg brukte FINRA I Excel, lastet det opp, og så, åja, det heter VLOOKUP I Google.